Det er utrolig skummelt å våkne opp til sånne meldinger og lese på Facebook hvor mange som på en måte er berørt som har vært I Oslo. Og ja, vi kjenner jo på en måte mange I det miljøet. Vi hadde jo tenkt å feire Pride selv, så det føles på en måte så veldig nært. Og ja, og at sånn skjer I Oslo, man vet jo hvor mye hat som finnes, men allikevel at man skal gå til så ekstreme handlinger, det bare helt ufattelig trist. Det helt absurd, og det viser jo dessverre hvor mye hat mot LHBT+-personer som fortsatt finnes I Norge. At det skjer et mest sannsynlig terrorangrep målrettet mot LHBT+-personer dagen før Pride I Oslo sentrum, det ganske sjukt. It's a very dark day in sunny Oslo because we had expected a lively and enthusiastic parade through our streets of people celebrating Pride after 3 years of pandemics and other standstills. Instead, we have a dark day where terror struck Oslo this night. Everything indicates that this has been an attack by extreme Islamists.